Da Alexander Rybak vant Melodi Grand Prix, var det et stykke musikkhistorie. Ikke for popindustrien, men for et lite institutt i Oslo. I generasjoner har kjente og ukjente norske musikere slitt sine strenger her, men aldri før en internasjonal Grand Prix-vinner. Og de vet, for å nå langt, trengs det talent, hardt arbeid og gode læremestre. Hei, Victoria! Hei! Har du fiolintime etterpå? Ja. Da kan du... Hun er 8 og må hver veke pendle 4 mil for å bli best mulig på fiolin og piano. Fremleis har hun ikke bestemt seg for hva slags instrument hun vil satse på. I dag liker jeg best piano, for fiolin er mye vanskelig instrument for meg. Og piano er det jo ikke min skyld hvis det ikke blir rent, men det er det på fiolin. Jeg synes det er ikke så, ikke noe glad. Musikklæreren har bakgrunn som russisk konsertpianist. Hver time blir det terpet detaljer. Og denne veka fikk elevene her en påminning om hva hardt arbeid kan føre til. Alexander Rybak har fått sitt Grand Prix-stempel etter det som skjedde i Moskva. For enkelte var det grunn til å minne om hvor han egentlig kommer fra. Jeg tror at hans absolutt styrke ligger i at han har en klassisk forankring, og holdt ved det hele tiden. Han spiller veldig bra fiolin. Nei, hør på hvor bra du er. Kan du ha en mer... Sånn ja, bra! Som tredje generasjon Barat Due har rektoren stolte tradisjoner å leve opp til. Han underviser selv flere av fiolinstudentene. Bra! Det at barn blir stillet krav til, det tror jeg er bare veldig sunt. Men barnet må jo ha lyst til det. Men hvis de først har lyst til det, så setter de mer pris på å bli satt krav til enn ikke å bli satt krav til. Hold deg mot strengen, det er bra! Det er ikke så strengt, men det er masse litt da. Det må jo til for at det skal bli godt resultat. Bravo! Siden 1927 har Barat Due fanget opp talentfulle barn og ført deg gjennom en krevende musikalsk utdanning. Men med året har skolen også fått kritikk for å bli en ren eliteskole. Det vi kanskje har hatt slitt litt med, eller ikke slitt, men altså at vi har blitt kalt elitistiske, og at man mener at det vi driver med er det, og det mener jeg er feil. Jeg er ikke opptatt av et stortalent som er 12 år skal bli musiker, men jeg tror veldig på at en stortalent på 12 år får muligheten til å utfolde og utvikle sitt talent i ungdomsårene, er fantastisk for vedkommende, og veldig verdifullt uansett hva han eller hun vil velge å bruke livet sitt videre for. Som avgangsstudent er Tine Ting Helseth i ferd med å få en internasjonal karriere. I dag er hun førebilde for andre, på samme måten som hun en gang så opp til de eldre elevene. Det at jeg kom inn hit og så hvordan de jobbet på andre instrumenter, og kom inn i et sånt miljø, da. Det har vært helt... Jeg hadde jo aldri vært her jeg er i dag hvis ikke hadde vært. For at jeg begynte her på Baratue, det er jeg ganske sikker på. 8 år gamle Victoria har nokre tusen øvingstimer igjen før hun kommer dit. Jeg vet at jeg må øve hver dag. Hvorfor må du det? For å bli flink. Ellers blir man ikke flink hvis man ikke øver. Men er det så viktig å bli flink da? For meg er det det. Kanskje ikke for andre, men for meg synes jeg det er viktig å bli flink.